Martin, 15 år, ung og gal. Over. Han skulle rule verden. Han skulle klare seg. Han skulle drepe bestemor. Og han plukket opp en plankebit. Han plukket opp en plankebit. Hvorfor i helvete plukket opp en? Bloopers. Det går. Det er lett å lese, skal sånn se det som står spekelars på meldingen. Det går ikke til.